Jeg nå står vi og ser på program og vinner i hjertet til høstscena, kan vi vel si. Ja, det her det tenker jeg, så det her vi har møtet våre, så det her, ja, det her skjer. Men det er ikke lenge til dere er klare nå? Nei, det er en uke. Og hvordan er den tiden? Nå er det hektisk. Nå er det full fokus altså. Nå må vi gå gjennom alt og se hva som er... Ja, nå skal alle detaljer på plass. Hvem dette her er den røyde? Ja. Kanskje vi trenger litt hjelp her også, forresten. Artist og band setter stor pris på morsomme aktiviteter før eller etter konsert. Det er tiden til at det er også det vi arrangerer til å være kreativ. Det er totalt 60 arrangement. Og ja, vi er en ganske liten administrasjon. Men det er mange med god rutine som jobber med oss, men det er i hovedsak jeg og Ann-Viggo her. Som skal ha kontroll med. Og så er det veldig breit. Tenk alt fra konserter til familiedag. Ja, men kulturen er brei. Og kultur skal være for alle. Og det som er vårt overordnet mål, er jo at det skal være kvalitet over alle produkter vi holder på med. Så kunsten skal ha sin plass, men også bredde kulturlivet skal ha sin plass. Men det vi brenner veldig for, er jo på en måte å få gitt folk det de ikke hadde trodd at de trengte da. Hvis ikke du har hørt om Kleine Heine og Polka Bjørn, så har du noe å glede til. Og ja, altså vi prøver jo å beskrive ting best mulig på hjemmesiden og på Facebook, og det er fritt fram å spørre hvis man er usikker på noe, men jeg kan garantere kvalitet. Og hvis du er misfornøyd, så skal du få pengene tilbake.